mye om det, men det kan du. Kan du i hvert fall litt grann. Det vi vet er at økologisk mat har litt mer næring per 100 gram enn den maten som ikke er økologisk. Og hvis jeg da spiser egg hver dag, så kan jeg like gjerne spise økologisk. Så vi burde egentlig spise økologisk, og det er fordi at vi får jo så mye tilsetningsstoffer i det som ikke er økologisk. Sprøytemidler og andre ting som vi ikke vet helt hva er. Ja, og det her er fortykningsmiddel. Det er glutenfritt fortykningsmiddel til sauser og supper. Og den her er kjøpt i Norge. Den her er kjøpt i Sverige. Ja. Koster like mye. Ja, så det lønner seg å dra på harrihandel når du skal handle økologiske ting. Og sunne ting. Og sunne ting. Sunnere, billigere i Sverige. Ja. Er det sånn? Mm. Kjekt og vidt.